Jeg er både stolt og ydmyk, ikke minst. Det sa jeg vel når jeg signerte første kontrakt også, men det trigger meg veldig til å gå videre på det vi har starta på under min ledelse. Så nei, jeg føler en trygghet, jeg føler en tillit både her og utafor her. Så jeg gleder meg virkelig til fortsettelsen. Harde forhandlinger med Flo, eller har det gått kjapt for seg? Nei, det har gått veldig raskt, egentlig. Det var no-brainer for min egen del. Jeg var litt inne på det. Vi har starta på noe. Veldig mange trekker i en og samme retning. Eller jeg vil si alle. Og så ser vi at det er fortsatt mye å bli bedre på. Og det trigger meg, både meg og de som er rundt. Spillergruppe og ledelse. Så vi skal bli bedre. Og da er vi ikke ferdig. Tillitserklæring også fra klubben, da, som ønsket å forlenge kontrakten med deg et halvannet år før den opprinnelig gikk ut. Hva betyr det? Nei, det er jo sånn at man står for de ordene man har sagt. Da. Det å kunne både vise tillit over tid, det gir en trygghet til måten å jobbe på. Skal ikke si at alt er trygt til enhver tid, for du må være litt utafor komfortsonen òg. Man får kjent på det. Men det skal ledelsen her ha kred for. Og så håper jeg selvfølgelig at trenerteamet følger etter, sånn at vi kan fortsette å ta i et tak på som sagt, å bli enda bedre både på og utenfor banen. Du refererte jo til det intervjuet i desember 2022. Første intervju etter at du ble ansatt nå halvannet år senere. Hvor langt føler du vi er kommet på, skal ikke kalle det prosjekt Isnes, men på det vi holder på med her? Noen steder så syns jeg vi har tatt store steg, andre steder så syns jeg det har gått litt for sent. Og da snakker jeg om selve spillet vårt. Men allikevel, de stegene har vi klart å ta gradvis i andre sesongen. Utenfor banen så syns jeg vi har klart å adde på litt og litt, som er fornuftig for å kunne bli bedre, og ikke gape over for mye. Og det gjør at man stadig kan bli litt bedre, og det ser jeg fortsatt muligheter til, da. Så vi er på et godt sted. Og så ser vi jo i Eliteserien nå hvor tett og jevnt det er, og vi må sørge for at disse marginene kommer på vår side, både på og utenfor banen. Så dette er helhet. Men jeg har virkelig troa på tiden som kommer. Men det vil sannsynligvis svinge litt. Men vi må sørge for at de svingningene ikke blir så enorme, da. Og det er min arbeidsoppgave. Vi gleder oss til fortsettelsen, og gratulerer med ny kontrakt. Takk for det.